I heard you coming at a quarter till three. You closed the door and lay down next to me. But then I heard you say her name in your sleep. Your dirty secrets too far gone to keep. Går det bra med det? Ja, bra. Det blev bara lite følsom. Det var lite følsom. Ja. Det som virkelig var fint var en del av disse løpene som på en måte virket veldig, altså var helt ekte. Ja. Og litt uventet noen steder. Og det spennende. Ja. Så var du litt nervøs selvfølgelig også noen steder, så du fyret ekstra et par ganger, og da drar det litt mer på. Jeg kan ikke den låta, jeg vet ikke hvem det men det var et fantastisk låtvalg. Vi fikk så mye informasjon om deg på den korte stunden vi hadde. Ja. Jeg lurer på, hvor det du vanligvis tilhører i musikkverden? Egentlig vanlig pop. Ja, så liker jeg egentlig litt sånn jazzy, R&B-aktig soul. Liker jeg veldig godt. Nå fikk Josef fyring. Her det jo alt for mye. Så, ok. Og så synes jeg også en utrolig fin ting å se på, at når man snur seg, så sang du fremdeles som om det gjaldt det største for deg. Ja. Du hadde en sånn urgency på måten du stod der og formidlet på. Det var fordi hun ventet på Martin. Nei, men det var utrolig fint å både høre og se. Jeg veldig enig med mye av det de sier. Du gir en veldig ærlig fremfølelse her, og man kjenner på at det ekte. For min del så var det så mye å prosessere at jeg ikke helt klarte å plassere. Men det spiller ingen rolle, fordi du har tre fantastiske mentorer som har snudd seg. Så du kan egentlig bare drite i meg.